I denne videoen skal vi utforske Advanced-fanen i Fluke Energy Analyze Plus-programmet. Advanced-fanen lar deg sammenligne enhver målt størrelse med hvilken som helst annen målt størrelse. Først trykker vi på Configure. Her finner du hele listen med tilgjengelige størrelser. Spenning, strømeffekt, effektfaktor, alle nettkvalitetsdataene. Det kan være enten loggede verdier eller etterspørselsdata, avhengig av hva du ønsker å se. Gjennomsnitt, minimum og maksimum er også tilgjengelig. I dette eksempelet velger vi spenning, og vi velger kurvevisning av alle gjennomsnittsverdiene. Deretter velger vi tilsvarende strømverdier. De legges til listen her på siden. Nå er det totalt 7 størrelser tilgjengelig på skjermen. Vi kan endre det med å trykke på rutene til høyre. La oss si vi kun ønsker å sammenligne kanal A-spenning med strøm. Her kan vi se spenningskurven som en svart linje, og strømkurven som en grå. Her er det en viss korrelasjon. I dette tilfellet faller spenningen samtidig som strømstyrken øker. For at det skal skje, må det ha blitt koblet inn en last. Det andre vi kan gjøre er å dra denne nedover, så ser vi tabellen med alle målingene. Vi kan vise hele tabellen, og vi kan scrolle gjennom den. Hvis du vil se dette i detalj, kan du høyreklikke og eksportere det til en tekstfil, som kan eksporteres til Excel for videre analyse. Vi kan lukke denne igjen og velge hvilken som helst størrelse fra listen på nytt. Her kan vi skifte farge på linjene ved å høyreklikke. I dette tilfellet er det greit med mørkere rødt for spenning og lysere rødt for strøm. Dette gjør det lettere å se sammenhengen mellom verdiene. Det kan være hvilken som helst kombinasjon av målte størrelser. Dette var en oppsummering av hva som kan gjøres på Advanced-fanen i Fluke Energy Analyze Plus.